Hei, og velkommen til økt 4 om produktkalkyler. Hei, og velkommen til økt 6 om produktkalkyler. Denne gangen her skal vi se på hvordan vi finner tilleggstallene for indirekte kostnader og fortjeneste. Til nå har vi fått de oppgitt i oppgavene, og vi kan jo falle for fristelsen og tro at det er noe som bare kommer av seg selv, men det er det ikke. Vi bruker regnskapstall for å finne hvilke satser vi skal bruke. Vi beregner satsene ut fra erfaringer gjort i tidligere perioder. Målet for den økta her, det at du skal kunne beregne tilleggssatser for indirekte kostnader og fortjeneste. Da ligger du litt her, indirekte kostnader og fortjeneste. Så det første vi må gjøre er å lokalisere de indirekte kostnadene og fortjenestene for eksempel forrige periode. Og til å gjøre det, så bruker vi resultatkontoen. Og på debit-siden i resultatkontoen, så har vi jo varekostnadene, vi har lønnskostnader, husleie og andre kostnader, samt fortjeneste. Så på debit-siden i resultatet så finner vi all den informasjonen vi trenger. Vi skal finne for indirekte kostnader og for fortjeneste, og da må vi skille ut de. Og hvis vi tenker på kostnadene her, så er det en varekostnad. Det er jo en direkte kostnad. Det er jo knyttet til hva det koster å få varene inn på lager. Mens lønnskostnad, husleie og andre kostnader er indirekte kostnader. Indirekte. Så man går for kostnader. Fortjenesten er jo oppgitt for seg selv i resultatet. Sånn. Da har vi et godt utgangspunkt for å finne tilleggssatsene. Men først må vi finne sum indirekte kostnader. Da legger vi sammen lønnskostnadene, husleie og de andre kostnadene, og så finner vi ut hva summen for indirekte kostnader har vært i denne perioden her. Lønnskostnadene er på 24 000, husleie på 9 000, da skjønner vi at det mest sannsynlig er en måned som er perioden her, andre kostnader på 15 000 kroner. Da får vi den nette sum av 48 000 kroner, som er de indirekte kostnadene. Så kan vi også samtidig finne samlet selvkost. Vi trenger selvkosten, og vi trenger sum indirekte kostnader for å beregne tilleggssatsene. Så vi bare tar med den samtidig. Varekostnaden, de direkte kostnadene, er på 120 000. 120 000. Og indirekte kostnadene har vi akkurat regnet ut av 48 000. Så selvkosten i denne perioden her er altså på 168 000 kroner. Da har vi lært det før at det alltid er viktig med prefikser, altså kroner foran. Sånn. Husk det dere også. Da har vi finnet indirekte kostnadene på 48 000 kroner i perioden her, og vi har finnet selvkosten på 168 000. Da har vi alt vi trenger for å beregne tilleggssatsene. Vi skal begynne med å beregne tilleggssatsen for indirekte kostnader, og den regner vi i prosent av varekostnaden. Indirekte kostnader. K for kostnader. I prosent av varekostnaden. Ja, da må vi ta de indirekte kostnadene. De fant vi jo her, 48 000 kroner. 48 000. Og så må vi dele på varekostnaden. Varekostnaden fant vi til å være 120 000 kroner. 48 000 delt på 120 000. Kan du velge sånn, vil gange med 100, eller bare sette deg lik, og finne ut at det er 0,4. 0,4. Er det samme som 40%. Så tilleggssatsen for indirekte kostnader blir i tilfelle her 40%. Da kan vi bruke det tallet i selvkostkalkylen. Ok. Men så var det tilleggstallet for tilleggssatsen for fortjeneste. Og den skal vi regne. Fortjeneste skal vi regne i prosent av selvkost. Fortjeneste i prosent av selvkost. Når vi først finner fortjenesten, da har vi oppgitt resultatet her til 24 000 kroner. Vi tar 24 000. Skal vi dele på selvkost?
Selvkost er på 168 000. Deler 24 000 på 168 000. Og da får vi et litt rask hoderegning, eller sannheten her, det står på tavla rett bak kamera. Vi får 0,143 CT da, som er det samme som 14,3%. Sånn. Da kan vi finne tilleggssatsene for indirekte kostnader på 40 000. Den fant vi ved å ta sum indirekte kostnader og dele på varekostnaden, 120 000. 48 000 delt på 120 000 er lik 0,4, som er 48 000. Unnskyld. Som er 40%. Fortjeneste i prosent av selvkost. Vi fant tilleggssatsen for fortjeneste på 14,3%. Vi må ta fortjenesten på 24 000. Den fant vi resultatkontoen her. Så delte vi på selvkost, som vi hadde beregnet sum samlet selvkost for perioden, 168 000. Og fant ut at tilleggssatsen for fortjeneste er på 14,3%. Så altså, her tok vi indirekte kostnader, sum, ind, kost, delt på varekostnad. Og her tok vi fortjeneste, delt på selvkost. Sånn, det var det. Sånn regner vi ut tilleggssatsene for indirekte kostnader og fortjeneste. Takk for nå.